Hjertelig velkommen til Göteborg og Volvo-museet. I dag skal vi ikke vise fram et helt nytt produkt. Vi skal ta farvel med et gammelt. Da skal vi ut og kjøre en 2007-modell, 24 meter lang Volvo LED-buss her i Göteborg. Dette her gjør jeg med en ærefrykt. Og det å sitte og se i speilene nå, og se 24 meter bak der, så er det altså en buss som følger deg. Det er ganske mektig. Hjertelig velkommen ombord i Volvo 7500 på hele 24 meter. Vi kjører nå faktisk et bybildeikon i Göteborg. Disse her er helt unike, og disse bussene her har vært med å prege bybildet i Göteborg i de siste 10 år. Vi er nå ute og kjører en buss som er bygd på Volvo-fabrikken i Säffle. Det finnes 17 busser av denne modellen, og det er en glede å få lov å komme hit til Sverige og få lov å kjøre disse bussene selv. Jeg har alltid syntes de her har vært kjempeinteressante, og når jeg har vært i byen, så har jeg tatt en tur med bussene for å sitte og føle på lengden i bussene. Men nå er det dessverre slutt. Desember 2020 går disse bussene ut av trafikk, og alle 17 bussene destrueres. Dette er en dedikasjon til 24 meter bussene i Göteborg. Vi har kommet til et moderne samfunn, og vi skal kutte ned på våre utslipp. Dette her er en buss som kun har en Euro 5-motor, og Göteborg jobber nå hardt for å komme inn på en miljøvennlig bussflåte. Så nå er det elektrisitet som står i fokus, eller annen fornybar energi. Vi kjører altså i dag en Volvo 7500, som er da bygd i Säffle, som er forgjengeren til det som vi kjenner da som 7900, eller også til og med også 8900, altså det som er Volvos by- og forstadsbusser. Og det er jo fantastisk å komme hit til Göteborg og få kjøre en snart 13 år gammel buss, som er altså så kontant og fast å kjøre. Vi har en 9-liters motor i bussen, og vi har 57 sitteplasser og 107 ståplasser. Det er et enormt antall passasjerer du får med deg i dette her type kjøretøy. Göteborg er jo kjent for å være en veldig god by for et godt kollektivsystem. Det er et veldig godt utbygd trikkesystem, og Göteborg var tidlig ute med å få disse her trikkebussene inn i drift. Men nå er det altså slutt for en æra, og vi skal hylle bussen i denne filmen. Vi husker jo midtmotorene til Volvo, og denne her bussen har også en midtstilt motor, og den står i en stor motorkasse, ikke veldig mange meter bak meg. Overraskende nok så er det vanvittig stille her fremme. Det er lite lyd å oppdrive. Klart, jeg har et godt bur bak meg, et sikkerhetsbur for sjåføren, men allikevel så synes jeg det er veldig stille og rolig, og sitter du bak i bussen her, hører du nesten ingenting. Girkassen er en 6-trinns automatgirkasse fra ZF, og den synes jeg fungerer veldig greit. Det du merker er at den har gått noen år, fordi at når du bremser inn mot sving og kryss, så merker du at det er litt rykk og napp i nedgiringen. Men utover det, så er den veldig behagelig å operere. Drivakselen på den bussen her, den sitter på andre aksel, altså vi har jo 4 aksler på denne bussen. Og teknisk så kalles det en puller. I for eksempel Oslo så har jo LED-bussene drift på bakerste, og da kalles det en pusher.
Og det kan faktisk få problemer på vinterføre med litt saksing og dårlig føre. Men her så får du ikke det samme problemet. Du får en veldig mye bedre oversikt på dårlig føre, og du får et annet drivmoment når du skal ut og kjøre bussen. Når jeg kommer inn i den bussen der, så får jeg en følelse som kan minne litt om barndommen. Jeg husker gamle 20-bussen i Oslo, så hadde du disse LED-bussene med sånn innkledd LED. Og det har du her også, og jeg får en sånn glede og energi av å komme inn i denne bussen her, som fortsatt er i drift. Og jeg blir litt nostalgisk og fantastisk glad av å se at det fortsatt er i drift. Og så blir jeg, om ikke like lei meg, om at dette her er kanskje aller siste gang vi ser den bussen her i regulær trafikk i Göteborg. Innvendig så har du altså seter bakover hele bussen, og når du ser i bakspeilet her, så tar det aldri slutt. Og det er seter plassert overalt. Du har ikke alt det der stå-området som nyere busser har i dag. Det er plass til en rullestol her inne, og det tar faktisk bort kun én ståplass. Så hvis du har rullestol ombord, så er det plass til 107 stående. Har du ikke rullestol, så kan du ha 108 stående. Så det er visst en veldig liten rullestol som går inn i denne bussen her. Det er lenge siden jeg har vært nervøs for å kjøre en buss, og i dag så hadde jeg faktisk, som jeg sa innledningsvis, også en sånn ærefrykt av å kjøre denne bussen her. Jeg har alltid vært fan av Göteborg, fordi det skjer så mye spennende der. Du har Volvo så nære, og du har teknologien så nære, så byen har alltid fått de spennende tingene først. Og det jeg var mest redd for i dag, det var å svinge med alle disse her meterne bak meg. Men altså, jeg har ikke vært med på en bedre opplevelse bak et ratt å svinge en buss gjennom en sving. Altså, 12-metringer synes jeg tar svinger dårligere enn denne her 24-meteren. Denne bussen driftes av Transdev her i Göteborg, og da det var litt trangt å svinge ut av bussdepotet der, men jeg forstod etter en sving at det her kom til å bli en lekende lett oppgave å kjøre denne bussen her gjennom Göteborgs gater. Jeg prøvde å tyne litt linja på en rundkjøring i stav, og jeg var ikke i nærheten av den. Den følger altså så godt, og jeg har selvfølgelig sving på bakerste aksel. Nei, så å svinge denne bussen her, det er en glede. Kommer vi noen gang til å få sånn her produkt igjen? Jeg vet ikke. Altså, dette her synes jeg har verdensklasse i sving. Men det jeg kanskje kunne tenkt meg, det var jo litt bedre speil. Jeg har kun stående speil på sidene. Jeg har ingen form av vidvinkel på noen av sidene mine. Men ellers så er sikten veldig god. Altså, jeg synes jo frontruta er helt grei, og jeg har god sikt til siden. Dette buret tar ikke noe sikt fra meg. Og sideruten her, altså jeg kunne jo invitert til panoramafest her på siden. Det er fantastisk god utsikt. Men speilene kunne jeg selvfølgelig godt tenkt meg å ha hatt litt bedre vidvinkel på. Førepanelet er jo det samme som har stått i Volvo i veldig mange år. Altså det samme displayet som faktisk står i nye Carrusbygg den dag i dag. Men det er funksjonelt. Hvorfor endre noe som fungerer? Rattet er fint å bruke, det er fin dynamikk og motstand i det. Du føler at du har god kontroll, og det er ikke noe slark i rattet. Bra for å være en ganske gammel buss. Det eneste som faktisk bråker og støyer her fremme, det er liksom den her magnet-etterinstallerte buret her fremme. Ellers så er det lite støy her fremme. Jeg vil si det at det finnes busser som er produsert i 2020 som bråker mer enn hva dette her gjør. Velkommen til Toms tekniske hjørne. I dag er vi ute og kjører noe som jeg faktisk har kjørt før. Og tilbake igjen til, jeg tror det var i 2007, så fikk jeg kjøre denne bussen her i Stavanger. Og det var en utfordring, men igjen, den ligger som støpp på veien, og du vet akkurat hvor du har den her. Men bli med en runde, så skal jeg vise deg hva som er på bussen. Denne bussen her har ikke bare én dør, men han har to
3 og hele 4 dører. De styres med bare én knapp fra førerplassen. Som mange har nevnt, så er det en rullestolplass i denne her, og her er det også en rampe. På denne bussen her så sitter han dessverre helt fast, så vi får ikke vist dere hvordan han virker. Men vi kan forestille oss at han legger seg pent ut, og så ruller du rett inn. Og på utsida, med hver dør, så finnes det en egen knapp som du kan trykke på når du vil ombord. Det er litt spesielt at dieselpåfyllingen på denne bussen her er 24 meter bak førerplassen. Når du da skal fylle AdBlue etterpå, så må du da 14 meter frem. For denne her. Og dere som er vant til bussene i Oslo, så er jo motoren her. Men på denne bussen så står han her, bare et par meter bak sjåføren. Og kraften føres via en automatkasse til ZF-akselen, som er helt standard bakaksel. Dette her blir da en puller og ikke en pusher. Og her fremme på hjørnet så er kanskje de viktigste tingene for sjåfører. Det er å kunne fylle spylervæske og eventuelt komme til batteriene for å gi hjelpestart. Jeg må jo si det at nå har jeg fått kjøre denne her noen mil i dag, og den ligger som støpp på veien. Og da mener jeg det at den svaier ikke sånn som du er vant til på mange leddbusser. Den er helt stabil, og som sjåfør så glemmer du fort at du har 24 meter bak deg. Du føler det som å kjøre en solobuss. Det er vemodig å tenke på at disse bussene her nå skal tas ut av trafikk om få dager. Og det hadde kanskje vært en idé å flytte de over til bussveien utenfor Stavanger. For å oppsummere denne bussen her, så har jeg egentlig ingenting annet enn å si at dette her har vært en drømmedag på veien. Det å få kjøre leddbuss er jo alltid stas. Det å få kjøre dobbel leddbuss er enda mer stas. Og det å vite at dette her er en svenskprodusert buss, og vi får lov å komme hit til Sverige og kjøre den, det er en stor glede. Stor kapasitet, vi har masse sitteplasser, vi har en fantastisk sving. Den følger altså helt vanvittig godt i sporene bak i bussen. Det er en stor sorgens dag at disse bussene her har kun et par dager igjen å leve. Disse bussene her skal straks ut av trafikk og destrueres. Det kommer til å bli et tap for Göteborg, det kommer til å bli et tap for passasjerene, og jeg tror også det kommer til å bli et tap for sjåførene. Så jeg er veldig takknemlig for at vi fikk lov til å komme hit til Göteborg og Transdev og filme denne filmen her i dag. Og så håper jeg at noe blir bevart, selv om det er sagt at alt skal skrotes. Men dette her hadde vært en buss for historiebøkene. Ikke bare på bilde og film, men også i fysisk form. Det er nesten litt vemodig å skulle si farvel til dette kjøretøyet her. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Og med det så takker vi farvel til Volvo 7500 på 24 meter her i Göteborg. Ha en god dag.